ti deathmatch, så kan jeg ikke spawne på noen, da. Bytter en av oss til en eller annen perk, eller? Begge vi har. Første av som dør bytter. Ammo. Slow rate of fire, ass. Oh shit. Alle disse går sammen. Ta kaffen. Bra. Samme her. Jeg løper mot der du kom fra. Den var oppe. Jeg I tredje etasjen på en måte, hvis du skjønner det. I hvert fall en oppe der, jeg drepte en.
prøve meg ned der du kom fra, nede I kjelleren. Tape 2000 eller noe. Reload. Ser du flere bort der? Du får vent her. Jeg tror jeg traff med et skudd I bein, ja, han der på. Vent her! Jeg må stå bak der. Løp for langt fra meg. Jeg har null skudd igjen, jeg. Here's your first aid. Here's the first aid kit. Jeg ligger der, men jeg ønsker å si hvor jeg. Nei, jeg ble revolver igjen da. Prøv meg ned den veien du kom opp kjelleren bak. Det kom en hev opp fra kjelleren der. Hva? Pick up the first aid. Herre Jesus. Spåner jeg bare på tåpe sted.
tappe igjen. Det er jo litt sånn avstand på den mappen. Ja, det blir litt mellom.